Okay, so som jeg viste dere, dem kan dere gjerne ta en liten kikk på, men kanskje ikke for mye nå i forkurset, for det at vi har ikke lært det meste av det der, slik at det vil veldig, virke veldig kryptisk. Vi er nødt til å ha teorien før vi går på eksamensoppgaven, så det er veldig lurt å bare følge undervisningen på vanlig måte og gjøre de oppgavene som blir vist dere. Og helt på slutten av kurset så begynner vi å gjøre eksamensoppgaver. For det at hvis ikke, så det er viktig å gjøre det i rett rekkefølge, at vi har teorien først, og deretter gjør oppgaver, og til slutt eksamensoppgaver. Greit. Er da spørsmål knyttet til det jeg har sagt? Hvis ikke, så kan dere spørre meg i pausa eller i øvingstimen, men da går vi på ulikheter. Slår dere på side 57 i kompendiet og ser på ulikheter. Så da tar jeg et eksempel. Jeg tar at 2 er større enn 7. Nå skal vi se på ulikheter. Så tegner jeg her nå en linje, og så har jeg 0 her, 1, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, minus 2, minus 4, minus 6, minus 8. Det der. Er det et større enn tegn eller mindre enn tegn? Det er mindre enn, ja. Og i hvert fall det som er min huskregel, da, det er da at det som er størst, det er liksom et sånn løvegap, eller munn, skal jeg til å si. Så det som er størst, det er der er gapet åpnet mot. Det er i hvert fall min personlige huskregel. Og sånne gapregler som dette her står selvfølgelig ikke i kompendiet, for du kan ikke skrive sånn i offisielt kompendium. Men det er greit å lage seg sånne egne huskeregler. Så da ser vi at, vi skjønner jo at 2 er større enn, for det, nei, 7 er større enn 2, slik at da ser vi her at 7 er jo her cirka, og 2 er jo her. 2. Så da ser vi at det går selvfølgelig den veien. Ok, husker dere at vi sa da at en lovlig operasjon, venstresiden, når vi har en ligning, så kan vi for eksempel gange med, hvis vi ganger med minus 1 der nå, så må vi gange med minus 1 der. Right? Det er lov. Når vi har en ligning med likhetstegn, så er det lov. Så har vi sånn tulleligning igjen da, 7 er lik 7, og hvis vi ganger med minus 1 på begge sider, så får vi at minus 7 er lik minus 7. Det er tom ligning egentlig, men du forstår poenget. Skal vi prøve å gjøre det samme her? Ganger vi med minus 1 der, og så ganger vi med minus 1 der. Og minus 1 ganger 2, det er minus 2. 7 ganger minus 1 er minus 7. Minus 2, det er her. Minus 7, det er her. Og hvis vi ser på den, så er det sånn. Hva jeg må snu, blir det sagt. Jeg må snu noe, sier han. Du må snu hvordan tegn dette. Du må snu den der. Ja, hvorfor må du gjøre det da? Yes. Fordi at den der er høyest.
For den jo lenger opp, ikke sant? Jo lenger opp du jo høyere du. Så det litt tullete sagt, helt her oppe, så du kjempehøyt oppe. Og hvis du langt bortafor tavla, nå går jeg utafor kamera til og med, så blir langt nede. Så vi ser da at gapet må jo gå det som størst, det som lengst bort, og derfor så må gapet være den veien. Hva konklusjonen på dette her? Så den her må snus. Eller den var riktig, det var den som var. Skal vi se noen is og rote her? Det blir sånn. Sånn ble det. Det var riktig. Så den størst. Altså minus toeren størst. Hva regelen? Hva konklusjonen her? Hvis vi skal skrive ned en konklusjon og en regel basert på den forskningen eller observasjonen her nå, hva blir regelen vi skal skrive ned? Gape mot den største, ja, det enig, det en huskeregel. At den alltid må gape mot den største, og her faktisk den største, det enig. Helt enig, det gaper mot den største, det kan vi også skrive ned, men det jeg tenkte på først og fremst, det når du ganger med noe negativt, hva må du gjøre da? Du må snu ulikhetstegnet. Det observasjon. Så i motsetning til her trenger vi ikke gjøre noe for når det likheter, da det vanlig business. Så her trenger vi ikke tenke på noe, men ulikheter, når det den greia her, løvegapet, krokodillegapet, da det å gange med noe negativt, det får konsekvenser, nemlig at du må snu ulikheten, av grunner som vi viste her. Hvordan skal vi formulere det her i en setning, i en sånn regel som vi må ta med oss videre? Hvordan vil dere formulere det? Jeg kan si et forslag. Formulere det på vanlig norsk. Vanlig, ikke matematisk, men bare si det med en setning med vanlige ord. Hva har vi oppdaget her? Konklusjon. Oi, se her. Knekke kritisk om bare det. Konklusjon fra observasjon. Hva er konklusjon? Ja. Yes. Når du ganger med noe negativt, når du ganger en ulikhet med noe negativt, så prisen du må betale å snu ulikhetstegnet. Altså, mult ulikhet het med negativt noe negativt implikasjon snu ulikhetstegn. Det der kan dere ramme inn hvis dere vil på første sida. Det står vel kanskje senere. Men om du vil, så kan du ramme inn det her på første siden på side 57. For der er det plass enten nede ved figuren eller oppe, det kan dere bestemme selv. Men hvis vi går til side 58, så ser vi det. Jeg kan skrive ned det her først. Multipliser ulikhet med negativt tall, da impliserer det, dette er implikasjonsbild, det betyr at da må vi snu ulikheten. Altså snu ulikhetstegnet. Det kan vi skrive på side 57. Eller andre plasser.
multiplisere ulikhet med negativt tall, størrelse med negativ størrelse, kan det være x hvis x er negativ, så må vi snu ulikhetstegnet. Greit. Vi visker vekk det der, for da sparer vi litt plass. Men hvis vi ser nå på side 58, andre elementære regneregler er jo den samme. Nemlig, om vi har 5 større enn 3, det vet vi jo. 5 er størst, og da ser vi om vi plusser på 2 på begge sider, så får vi 7, er fortsatt større enn 5. Så det er lov å plusse på et tall på begge sider. Hva med negativt? Må vi da snu når vi trekker fra? Ja, da er det 5 minus 2, det er 3, og 3 minus 2 er 1. Nei, så det gjelder fortsatt. Det er lov å subtrahere på begge sider. Hva må gange med et tall? 5 er større enn 3. 5 ganger 2 er 10, er større enn 6. Så det går fortsatt. Hva med deling da? 5 halve, er noen som vet hva det er? I desimaltall? 2,5, ja. Bra. Og 2,5, det er større enn hva for noe? 1,5. Så det er fortsatt riktig. Så hva er konklusjonen? Hvis vi tar to konklusjoner, da. En. Og så, jeg må greie å få dette her. To. Hva er konklusjonen? Kan si at? Ja, tegnet helse for den største på samme side, det er jeg enig i. Helt enig, og det vil jeg sagt for en mer sånn overordnet konklusjon. Ja. Så lenge tallet er positivt, ja, riktig. Så lenge tallet er positivt, så gjelder vanlige regler. Det eneste når vi ganger, eller deler da, For multiplikasjon, det er jo samme som altså deling er jo samme som gange med 1 over tallet. Det er bare når vi har gange eller deler med negativt tall, at vi er nødt til å gjøre den ulikheten. Alle andre operasjoner er som om det var en vanlig ligning. Så jeg ville sagt da, alle andre operasjoner med positive tall, du kan også trekke fra et negativt tall, det er også lovlig. Så det er kun når det er ganging med negativt. Men du ser her trekker vi fra noe negativt, og det er fortsatt lov. Så det er bare noe med ganging å gjøre. Det er bare ganging, eller deling da, av et negativt tall, som skilles ut fra vanlige ligninger. Hvordan skal vi formulere det? Kun, hva så da, er ikke spesielt økonomisk på tavla, har vi funnet ut. Kun mult eller da divisjon av negativt tall som skiller seg ut alt annet er som vanlige alle andre operasjoner er som i vanlige ligninger alle andre operasjoner alle andre operasjoner er som for vanlige ligninger altså med likhet da. Kun multiplikasjon eller divisjon da, av et negativt tall som skiller seg ut
alle andre operasjoner som for vanlige ligninger. Alle andre operasjoner som for vanlige ligninger. Det betyr at alt det vi har lært så langt denne uka her, gjelder fortsatt, bortsett fra det ene. Ser dere hvor lite egentlig vi har lært, men samtidig så er det fryktelig mye stort område det gjelder for? For de elementære operasjonene vi lærte i forbindelse med ligninga, det vi gjør på ene sida må vi gjøre på andre, det gjelder også for ulikheter med det ene unntaket. Når vi ganger eller deler med negative tall. Eneste prisen vi betaler da, å snu ulikheten. Det betyr at alt det vi har lært før med det ene unntaket, kan vi også nå benytte oss av. Greit. Og hvis vi da ser på side 59, så har jeg prøvd å formulere det der. Så skal jeg vise dere en ting. Hvorfor, hvis vi ser på side 59, så skal jeg vise dere hvorfor divisjon og multiplikasjon kan ses på som samme tingen. Eller vi kan se på divisjon som bare multiplikasjon av det tilhørende inverse tallet. La meg forklare hvorfor. Og det her står ikke sånn eksplisitt da, det er bare sånn vi kan huske og forstå. Forstå først og fremst, hvis du ser på side 59, så det jeg skal skrive opp nå står ikke i kompendiet, så kan du skrive det enten her på side 59 i kompendiet, eller nederst på side 59, kan dere velge. Det er ikke mer enn tre linjer, så det er ikke mye plass du trenger. La oss ta det her for eksempel, side 59. Så har vi favorittligningen med, høyre side eller venstre side. Den er god. Så har jeg å dele den med 7, og så deler jeg den med 7. Det er lov. Det jeg gjør på ene siden, jeg må gjøre på andre siden. Dette er en vanlig ligning. Er dere enige at dette her er det samme som om vi tar en og ganger med en sjuendedel? Er dere enige i det? At dette der og deler på 7 er det samme som ganger med en sjuendedel? For 7 nå er fortsatt nede i kjelleren. 7 her er nede i kjelleren, altså deler på 7. Om vi ganger med en sjuendedel, så er det akkurat det samme, fordi at 7 er fortsatt nede i kjelleren. Så det å dele med 7 er det samme som å gange med en sjuendedel, altså gange med inverse. Right? Det er derfor jeg sier at ganging av divisjon kan du ses på som samme tingen, for du kan omformulere dele på 7 som et produkt av det inverse tallet. Det er derfor jeg litt slurvete sier liksom, ja, multiplikasjon slash divisjon. Og hvorfor er det sånn? Jo, for det, på grunn av dette. Det var en liten digresjon. Ja. Så har jeg lyst til å ta et eksempel. Jeg har lyst til å gå på og skrive helt nederst på side 60, for der har vi litt plass. Så hvis vi slår opp på nederst på side 60, så har vi litt plass der, for da skal jeg skrive noen linjer som ikke står i kompendiet. Og da tror jeg vil viske vekk det her litt, så jeg får litt plass.
La oss bare se på følgende ting. La oss se på følgende ulikhet. En sånn generell ulikhet. Hvis du har A gange B skal være større enn 0. For A og B er bare et uttrykk. Hvor A, B er lik uttrykk. Matematiske uttrykk. Dersom, og skal vi se på fire forskjellige muligheter. Fire forskjellige muligheter. En. A er positiv, og B er positiv. La oss bare anta det. A er positiv, og B er positiv. Så hvis både A og B er positiv, og hvis du da ganger 2, hvis vi da skal gange 2 tall, som er positiv, blir det positivt eller negativt? Det blir positivt. Det betyr at A gange B er også positivt, så da er det OK. To. Hvis A er positiv, mens B er negativ, hva blir da A gange B? Blir det positivt eller negativt hvis A er positiv og B er negativ? Da blir det negativt, for det er ganging mellom. Da blir det negativt, og da bare gjør det sånn. Tre. Hvis A er negativ og B er positiv, hva blir da A ganger B? Det blir negativt. Og så fjerde og siste kombinasjon, muligheten, det er at A er negativ, og også B er negativ. Hva er A gange B da? Positivt eller negativt? Positivt, ja. Det er positivt. Det er helt rett. Og det er alle de fire kombinasjonene vi kan ha når vi bare har et uttrykk med 2 sånne. Skal vi prøve en liten ting til? Hvis det i stedet for her hadde vært A delt på B, og så ser vi her nå. Skal vi se? Kanskje vi skal bare gjøre det sånn da. Det er kanskje litt bedre. A gange B, og så skriver vi bare, hvis det hadde vært A delt på B, hva hadde det blitt her da? A delt på B på den første. Positiv begge to. Positiv delt på positivt. Hva er det for noe? Det er også positivt. Og her da?
Skal vi se om jeg greier å skrise det inn her da. Hvis du hadde hatt her A delt på B, og der positivt delt på negativt, det er positivt delt på negativt er negativt. Og hvis vi går hit, A delt på B, og da har vi negativt delt på positivt er negativt. Også her, A delt på B, negativt delt på negativt, det er positivt. Så om vi ganger med, eller deler på, har det noen betydning i denne sammenhengen her? Eller blir konklusjonen den samme? Konklusjonen blir den samme. Det er rett. Det er rett. Ok, så når vi har to ledd på denne måten her, da får vi liksom fire kombinasjoner. Vi skal ikke se på tilfellet A ganger B ganger C, om det er større, når det er positivt og når det er negativt, for det blir fryktelig mange kombinasjoner. Men grunnen til at det vi må gjøre, vi må bare se på, først så ser vi bare på A-leddet, og finne ut når det er positivt og når det er negativt. Og deretter ser vi bare på det andre leddet, og ser bare på det. Og så til slutt så ser vi på produktkombinasjonen, eller divisjonskombinasjonen da. Og til slutt så ser vi bare på produktet. Og så bruker vi positiv, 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 negativ, negativ, og så videre. Så konklusjonen er, vi ser på ledd for ledd, og finner ut når det ene leddet er positivt, og det andre negativt. Og da er produktet enkelt å finne ut. Så vi må se på ledd for ledd. Først så ser vi bare på A-en, og finner ut når det er positivt og når det er negativt. Og så ser vi bare på Bjørnar, og finner ut når Bjørnar er positiv og negativ. Så når vi har funnet det hver enkelt for oss, for det, da ser vi på kombinasjonen, produktet av det. For det finnes en mer systematisk måte å gjøre dette der på, og for å skrive ned, slik at det blir litt enklere enn den diskusjonen jeg hadde hatt nå. Til det så bruker vi et fortegnsskjema. Hvor mange av dere har hørt om fortegnsskjema eller drøftingsskjema fra videregående eller andre plasser før dere kom hit i dag? Opp med hånden høyt opp. Ja, det er ganske mange. Ikke alle som har gjort det, men ganske mange. Grunnen til at vi gjør et fortegnsskjema er at vi ønsker å se, når vi ser på fortegnsskjema, så ser vi først bare på A-en. Og så finner vi ut når den er positiv og når den er negativ. Og så fører vi det opp i et fortegnsskjema, A la det som er der oppe. Deretter tar vi et sakte steg til og ser bare på Bjørnar. Så finner vi ut når Bjørnar er positiv og negativ, og ser bare på Bjørnar for seg selv, isolert sett. Etter at vi er ferdige med begge to, så setter vi Arne og Bjørnar inn i et felles fortegnsskjema, sånn som dette. Og da finner vi ut, ok, når Arne og Bjørnar er positiv, positiv, så det er positivt. Da finner vi ut det her, at når, her da, sånn som dette, det her er jo A delt på B, ikke sant? Det er jo A delt på B, right? Det er akkurat det vi har gjort det. A delt på B er større enn 0. Ok, så ser vi først på det her er A, sant? Dette er vår A. Så
ser vi på A-en, jo, når den positiv? Jo, den positiv her for når x-en 4 og oppover. Så da setter jeg hele linje. Men hvis x-en mindre enn 4, så det prikk, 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 negativ. For eksempel her så x-en lik 0 når vi her nede et sted, og 0 minus 4 jo negativt, så da det prikk, prikk, prikk her negativt. Så hvis vi bare ser på A, så ser vi bare på den linja der, x minus 4 og ingenting annet. Så da har vi funnet ut at, ok, A-en positiv her nå. Der A-en positiv. Mens hele det stipla linja her, så A-en negativ. Da vi halvveis. Så ser vi kun på Bjørnar. Bjørnar, det den karen her. Og vi ser på han bare alene, som om det ikke eksisterer noen annen i verden. Og det ser vi at, ok, hvis x-en fra 1 eller større enn, så Bjørnar positiv, og da det en heltroken linje. Hvis for eksempel x-en her oppe, er det 5 et sted, ikke det? Her. Så la oss prøve med eksempel. 5 for x da. 5 minus 1 jo 4, så da det positivt. Og 4 et positivt tall. Og hvis vi prøver her, 3 var her mellom et sted. 3. 3 minus 1 jo 2, så det fortsatt positivt. Men hvis vi går her, her jo 0 et sted, ikke det? 0 minus 1, det negativt. Så da det prikk, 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 prikk. Så den midterste linja her, Bjørnar alene og ingenting annet. Da har vi bare sett på Bjørnar. Ok, så da har vi funnet ut når bare den karen der positiv og negativ, og jeg har funnet ut når bare den der positiv og negativ. Men det er jo ikke det vi egentlig skal finne. Det vi egentlig skal finne når Arne delt på Bjørnar positivt. Vi skal finne når A delt på B positivt. Jo, når skjer det da? Jo, den jo positiv hvis den hvis begge to positiv. Ikke sant? For hvis begge positiv, så også den her positiv. Men hvis bare den ene positiv, den andre negativ, altså det en mix, ene positiv, andre negativ, hva da? Da det negativt. Så hvis bare en av dem negativ, og den andre positiv, altså det en mix, da blir det negativt. Og det dette vi bruker et fortegnsskjema til. Se på det her. Når Arne negativ, delt på negativ, så blir det positivt. Så brøkken x minus 4 delt på x minus 1, og så brøkken a delt på v om du vil, jo, minus minus gir pluss. Minus og pluss gir minus, og pluss delt på pluss gir pluss. Man bruker fortegnsskjema til å avgjøre når ulikheter positiv eller negativ. Denne setningen her bare min
konklusjonen som vi skrev ned her og nå, så den kan dere gjerne sette inn på side 61, att med det fortegnskjemaet her nå. La oss skrive ned det her nå, vår egen konklusjon. Man bruker fortegnskjema til å avgjøre når ulikheter positivt eller negativt. For å avgjøre fortegnet om brøkken Arne delt på Bjørnar positivt eller negativt. Man bruker fortegnskjema til å avgjøre når ulikheter positive eller negative. En gang til. Opp med han alle som har hørt om fortegnskjema, eller drøftingsskjema som det ofte kalles da, før dere kom hit i dag. De fleste, ganske mange i hvert fall. 70-80%. Hvor mange av dere visste med hånda på hjertet hva et fortegnskjema faktisk brukes til? Altså, hvorfor lager vi og setter opp fortegnskjema av og til? Også at du visste dette her. Hvem visste det med hånda på hjertet? Opp med hånd. Det var mindre da. Det var fortsatt en del folk, det bra. Men dette er litt sånn klønete formulert, kanskje. Men dette er grunnen til at vi setter opp et fortegnskjema. La oss se på det eksempelet her, de siste 30 sekunder før timen ferdig. Så la oss se på det her. Vi skal finne ut når denne her positiv. Og bare å stirre på den her, når den er nesten umulig å finne ut. Det er skikkelig vanskelig. Altså, til og med vi skal til å si, greier ikke å bare stirre på den der og se det. Ja, kanskje kunne greide det ved lang tid, men det er nesten umulig. Og hvis det blir litt mer komplisert, forget it. Men, når vi setter opp fortegnskjema og ser at dette er jo brøkken, altså A delt på B, da ser vi at der er det positivt, og der er det positivt. Det betyr når x'en er 1 og 1 og nedover, så er det positivt, og når det er 4 og oppover, så er det positivt. Så det betyr at hvis konklusjonen på den her er at hvis x'en er mindre enn 1, og, eller blir det vel, ikke går an å være samtidig, eller x'en er større enn 4, så det betyr at hvis vi tegner en sånn en som det her, og så setter vi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og det her en reell aksen med x, og så har vi minus 1, minus 2, minus 3, så ser vi at det her, fra der og nedover, sånn, og fra 4 og oppover, der det positivt. Positiv og positiv. Dette er det vi bruker et fortegnskjema til. Man bruker et fortegnskjema for å avgjøre når ulikheter positiv eller negativ. Det grunnen til at vi har et fortegnskjema, og da tar vi pause.